Okay, back to game. Der doch ich fixe, der war at nei, wenn litt sånn. Verdens mest nervøse mann gikk inn i Nether for å hente glowstone. Og det gikk ganske greit, for jeg gikk ikke langt. Og jeg overså fullstendig disse pigmennene som var der. Og dermed så har det blitt en slags stjerne i toppen der. Jeg kunne jo ha lagd glowstone i stjernefasong, men da ville nesten stjerna være større enn treet. Og det pleier ikke julestjerner å være, i hvert fall ikke de julestjernene som er oppå juletrær. Det er en del av de julestjernene som står i vinduene til folk som egentlig er større enn et juletre, men dette er ikke sånne stjerner. Og der var det ikke noe kart. Jeg driver og roter og vaser med disse jernbanevognene. Disse togene som aldri er der hvor jeg hadde tenkt de skulle være. Og det er kanskje en slags realisme i det. Nå fikk jeg lyst til å kikke ned i et hull. Yay! Det var det. Jeg blir fryktelig frustrert over at det ikke går an å finne gull. For jeg vil finne gull, og den forrige gangen som jeg fant mye gull, så hadde jeg rotet meg ned i de hulene som inne der i den skogen ved pepperkakehuset. Der var det mye gull, og det var det som gjorde at man kunne bygge både den Bergensdalbane og den lille klatrebanen som nå oppe i været der. Så spørsmålet. Ja, nå gikk jeg inn i vannet. Her skal jeg da sette en glowstone i stedet for en stone brick inni der. Og så skal vi se om det kan. Nei, vet du hva? Jeg må ha mer enn én. Jeg må gå og lage en til, og så går sola ned og. Og det passer godt. Ja, det passer godt. Rekker jeg det nå da? Ja, jeg rekker det. Skal vi se. For jeg må ha to. Kan ikke ha flere. To. Sånn. Full fart. Hei. Jeg klarer å hakke vekk en stone brick der uten å stoppe vannet, sant? Der gikk jeg inn i vannet igjen. Sånn. Her. Der oppe må det være en. Ikke på toppen, men der. Så der setter vi den. Og så går vi ned to. Og så holder vi vekk den. Og så setter vi den der. Så spørsmålet. Burde det vært en på toppen også? Ja, nå skal vi først se om de lyser. Fram med buen. I tilfelle det kommer vandrende. Man har for mye. De skal vi ta vekk, så kanskje det lyser bedre. Skal vi se. Vekk med faklene. Sånn. Ok. Ja, vel. Oppsiktsvekkende. Sterkt var det ikke. Jeg redde for det. Det har månen kommet langt opp. Og mørkere enn dette blir det ikke. Så vi måtte hatt i så fall en fontene som sto på et sted hvor det ikke fantes lys. Og på de stedene oppholder vi oss egentlig ikke om natten, fordi at det betyr bare at du hele tiden må passe på om du sier knittre, knittre bak deg, fordi at da kommer creeperne og tar og sprenge i luften alt det du har bygd. Men la oss nå se. Nei.
Vel, det ble jo ikke styggere da. Så det går fint. Og her er det, dette er den merkelige dagen da det ikke spåner et eneste monster ute her. Og jo da, der ute er de. Der borte er de. Heldigvis bare noen zombier, og nå kommer de denne veien. Så nå skal vi sove. For jeg hadde vært så lur at jeg hadde senga med meg. Bort i lyset og sov. Sånn. Nå kommer de til å stå i lyslue som små julefakler. Som små lucier kommer de til å se ut i. Der ja, der kommer han. Zombie Lucia. Så da la da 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 da. Italia. Sånn. Der var Lucia-tilværelsen overfor den zombien. Og så er det at jeg må tenke meg om. Først så skal vi ta en ørliten tur. Ned her. Nå er jeg helt sikker på at det her venter der en creeper som skal sprenge i luft- og jernbanen min. Så vi går forsiktig. Og går, nei, vi skal ikke reise med toget. Ikke veldig med Bergen-Dalbanen. Bergens-Dalbanen heter det forresten. Bergen-Dalbanen. Bergen-Dalbanen. Der oppe går det an å klatre, og jeg går bare og sjekker om det er creepere i nærheten i det høyere graset. Men der er det en sånn en tosk. Der fikk vi to. Det fikk vi en pil og en bein. Det gjorde vi et ankelbein, så i tilfelle noen som brekker ankelen sin her oppe i det vandroteket her, så har vi ankelbein til dem. Sånn. Here we go. Come on. Yeah. Så var det da å få til å slå han av igjen. Men han sto fart. Og øks var ikke sånn. Der stopper han. Sånn, da har vi prøvd den, og så har vi sett at det er klatreting overalt her. Fantastiske klatreting som vi nok kommer til å gjøre mer ut av etter hvert. For se, her skal det være noe borte også. Det burde være et veldig, veldig... Nei, se, der har vognen vår tatt seg en tur. Oi, og der datt jeg ned. Skal vi se. Det som er viktig nå er at jeg har ikke det aller, aller minste lyst til å gi opp denne gullhentingen min. For jeg har noen videre planer for jernbanen, som at for eksempel den skal gå omtrent der borte fra, og så bort til Bergen-Dalbanen. På det viset så kan den reise helt inn i det området, og en kan jo som kjent reise helt inn i det området med pepperkakehuset. Der skal vi ta en tur inn nå. Sånn at de som aldri har vært i pepperkakehuset, de skal få se, men det er ikke her den står. Hvor står vogna henne? Man kan ikke kjøre den andre vognen hvis det allerede står i vognen, fordi at når den treffer den andre vognen, så blir det bare tull her igjen. Sånn, stå stilt, og så skal vi gjøre sånn. Watch me now. Sånn, here we go. Pepperkakehuset neste. Flytt deg, din sau. Sauer på jernbane. Det er et mareritt. Nå er jeg jo fullstendig klar over at de hulene som er her inne ved pepperkakehuset, de har vi nok egentlig brukt opp. Og der har vi han Antonen, som sitter i en vogn, og han kommer aldri ut derfra mer.
Og så skal vi se hva det oppi her. Egentlig ikke noe særlig, bortsett for at det en del stilige redstone-fakler. Men jeg tenkte jeg skulle ha med noen jernhakker også, da. Ikke bare bruke diamond pickaxe. Det blir liksom litt... Ja. Og ja, her var det faktisk ikke noen... Det må man ha. Sånn. Nå det mange, mange pinner. Så trenger vi bare... To iron pickaxes. Den ene skal stå der. Og den andre, den kan, skal vi se... Dette er crafting, da kan vi... Fiksa på økser, så får vi en bedre øks, hva man skal bruke den til. Det hadde vært kjekt å komme til sted hvor ikke vi hadde vært nede i før, og så hadde det vært moro å finne en masse med gull. Og så hadde det vært festlig å ha med litt mer mat enn det jeg har. Nå har jeg bare 17 brød igjen, og det var vel ikke så... Veldig kort kanskje, for vi skal ikke springe langt. Der, her nede gikk vi, det vet jeg godt, her nede gikk vi og fant gull. Og så gikk vi bort her og fant, og så gikk vi ned i den, der gikk vi ned i, Ja vel, gjorde vi egentlig det da. Vi gikk ned i her. Men den går bort til den samme plassen eller et eller annet. Ned i her var vi i hvert fall og fant gull. For det husker jeg også. Nå må vi finne en annen plass og finne gull. Vi må finne en cave et eller annet sted her. Det er nødt til å være det. Vi må forbi denne digre, svære ravinen som ikke førte noen steder hen. Så vidt jeg husker, og her kan jeg ikke hoppe over, så vidt jeg husker, har jeg vært ned der? Ja, der har jeg vært, men der er det ingenting, det er bare et forferdelig smalt juv som fører til ingenting, og det er ingen som gidder å gå der inne og hakke noe som helst. Men det må være en hula til her. Ja, der var du. Gå vekk med deg, du. Men det så forferdelig dårlig ut. Oi. Det blir ikke... Det går dårlig med brød vår hvis vi skal sløse sånn og hoppe ned fra store høyder. Ja. Det går ikke. Jaha, det var der, og der... Hva er det som ligger der? Det er jo faktisk det er jo det. Det er det. Der ligger pepperkakehuset, og der ligger den nerdelua. Ja vel. Det er samme nabolag på en måte. Men det var ikke det vi skulle finne en... jeg kom ikke til å gå langt. Altså, det, å reise langt og ikke finne veien tilbake igjen. Det har vi prøvd, det var ikke moro, og nå er vi høyt oppe, sånn at det nytter ikke å finne en cave, fordi at først skal en 20 blokker ned før det begynner å komme i nærheten av der hvor gullet er. Sånn som for eksempel dette her, som ikke var en cave, den har ikke en sjans. Dette er en... Siden det forløpig ikke har skjedd noen ting her, så er dette først og fremst et slags lekse om caves. Og hemmeligheten med caves er, hvis du har tenkt å gå fort av gårde, så treffer du på en hele haug av dem. Hvis du leter etter et sted hvor du kan grave og finne, hvor er egentlig det her, det som jeg ser inn i nå?
Vi ser, ja, der borte nerdelua, og der det et hål, og der den store. Har vi vært inne i det hålet? Det ikke noe hål. Det bare det noe vatten der, så ser det spennende ut, fordi at skyggen gjør det svart. Men hvor hva det som ligger her borte da? En bråde med skog. Veldig mye skog. Og en ku. Det må jo være et eller annet her. Har vi aldri vært her? Det ikke antydning til en fakkel eller noen ting. Jeg har virkelig, virkelig dårlig orienteringssans. For nå aner jeg ikke hvor jeg er, altså. Etter dette på baksiden av fjellhuset, liksom. Jeg kom gående, og der var det fakler. Og hva var det for? Jo, for der var det en annen. Det var en annen, eller den samme. Hvis det den samme, så ligger, ja, det gjør han. Her ligger pepperkakehuset, så det var den samme. Men gikk vi forbi en annen? Nei, vi har gått i ring. Som vanlig har vi gått i ring. Det var ikke noe her borte, det var ikke noe ravine her. Går ikke an å klatre her. Alt er feil her, skal vi se. Ravine her. Nei, det var the good old stuff. Her har vi vært nede i, det vet jeg godt. Jeg har vært der selv, og så var det om det var ravine her. Og det var der. Men den har vi også vært i. Og det den som fortsetter på den hula. Og det denne vi har vært i, og den der borte har vi ikke vært i, ja. Det holdt jeg på dette nede igjen. Og nå tror jeg vi skal sove. Definitely soving. Ellers er dette jeg ned og slår meg. Og det vil si at denne episoden er slutt, men nå skal jeg varsle da at neste gang så skal vi gå i den ravinen her borte. Den som ligger borte ved pepperkakehuset. Og den skal vi finne gull i. Sånn vel? Ja. Å nei, så der var du. Jeg kommer ikke opp når du står der. Sånn. Det er bare å være litt kvikke, så tar han de. Her det et digert, svært hål. Det digre, svære hålet har en gammel nedgang her. Men der det lenge siden vi har vært, tror jeg. Jeg tror ikke vi lette til gull der. I hvert fall skal vi gi det en sjanse til, men først så skal vi gå opp i huset vårt og nyte den gode julelukten av pepperkake ifra veggene. Hvis den hadde hatt en dør, det har han der. Sånn. Denne var skal vi se, er det kister her da? Ja, det var det, men det var ikke noe veldig spennende. Der, eller der, eller der, nei. Vi sier ha det bra så lenge. Hei då.